Hei! Hører dere oss? Bra! Kom litt nærmere, så starter vi! Hei, hopp, alle mine snuter! Dere hører på Snipp, Snapp, Snute. Og de som nettopp sa hei, hører du meg nå, var ikke meg, Sveinung, men vinnerne av tegne- og skapekonkurransen som vi hadde under forrige lyttestund, nemlig Liv og Nora. Tusen takk for det utrolig fine bidraget som dere sendte inn etter lyttestunden, og håper at vi høres igjen ved neste lyttestund. Og snakker om lyttestund, så må jeg jo faktisk huske å gratulere vinnerne av Kahoot-konkurransen som vi hadde. Gratulerer så mye med seieren Iver, og gratulerer masse med andreplassen Lars, og Sofie og Sverre med tredjeplassen. Det var kjempespennende, og guri malla så mye det gikk frem og tilbake. Nå, kjære snuter, er det endelig på tide med en rykende fersk episode av Snipp, Snapp, Snute. Og dere kan tro at jeg har leita fælt etter eventyr. Jeg klarte liksom ikke å bestemme meg for hvilket jeg skulle fortelle. Så da tenkte jeg, ok, hva er det jeg har lyst til å fortelle eventyr om? Jo, det er lenge siden jeg har fortalt om drager. Ok, da må vi ha med drager. Og så kanskje litt sånn noen helter må vi ha med. Og så må vi ha med en konge. Og så må vi ha med noen halve kongeriker og sånn. Og vet dere hva? Jeg snublet over et eventyr jeg aldri har hørt før. Det heter egentlig De flinke brødrene, men siden jeg egentlig synes at det både brødre og søstre kan være flinke, så har jeg valgt å kalle det De flinke søsknene. Det handler om fire søsken, hvor to er søstre og to er brødre, og så skal de ut i verden for å få seg et ærlig yrke. Men ok, mer kan jeg ikke si før jeg begynner å fortelle. Men da må jo vi gjøre som vi pleier. Jeg teller til tre, og så sier vi de magiske eventyrordene sammen. Klare? Ok. 1, 2, 3! Det var en gang. Det var en gang i et land, langt borte, at det bodde en fattig mann med de fire barna sine i et lite hus. Det var to brødre og to søstre. Mannen hadde de siste årene vært alene om å oppdra de fire barna, siden kona hans døde av sykdom da barna var små. Den eldste søsteren, den nest eldste broren, den nest yngste søsteren og den yngste broren. Mannen var kjærlig og hardt arbeidende, og var en god far. Han oppdro barna sine i sitt bilde. Og da årene hadde gått, og barna hadde blitt voksne, sa faren til dem. «Nå, kjære barna mine, er dere ikke lenger barn? Det er på tide at dere drar ut i verden for å finne dere et ærlig yrke som dere kan lære, slik at dere har noe å leve av når jeg er borte.» «Vi forstår, far», sa hun som var den eldste av dem. Men vi kommer tilbake når vi er ferdig utlært, så du kan sette oss på prøve og se om yrket vårt er ærlig og godt nok. Ja, sa broren som var nest eldst. For er det noen som kan si oss om det vi har lært oss duger til noe, så er det deg, far. Vi skal gjøre deg stolt. Faren fikk et varmt smil om munnen. Lykke til, barna mine. Stolt er jeg allerede, men gå nå. Og kom tilbake når dere føler at dere er klare. Med det la de fire søsknene ut på vandring i den store verden. Og da de hadde gått langt og lenge og lenger enn langt, kom de til et veikryss som ledet til fire ulike retninger. «Her deler visst veien seg», sa den nest yngste søsteren til de andre. «Hva om vi deler oss her?» sa den yngste broren, så møtes vi her om fire år, når vi er ferdig utlært i hva vi ender opp med å velge å leve av. God idé, lillebror, sa den eldste søsteren,
Lykke til alle sammen. Så ses vi her på samme dag, til samme tid, om 4 år. Og med det gikk de hver sin vei for å finne ærlig arbeid. Etter å ha gått en stund, møtte den eldste søsteren en mann som spurte hvor hun var på veien. «Å, jeg er på vei ut i den store verden for å lære meg et yrke som jeg kan leve av og gjøre far stolt av», sa hun. «Å, sier du det? Da vet jeg hva du kan gjøre», sa mannen. «Å? Ja, du skal gå i min lære, og lære deg det eldste av alle fag.» «Å, hvilket fag er det?» sa søsteren. «Vel, det går under mange navn. Jeg liker å si at jeg får tak i det ingen andre mennesker klarer.» «Så du mener at du er en tyv?» «Tja, noen vil kanskje kalle det det, men om det allikevel ikke er noen som klarer å få tak i tingene, er det jo heller ingen som kommer til å savne det. Så er det da tyveri?» sa mannen med et smil. «Du sier noe, og jeg må jo velge noe å lære meg. La gå! Jeg blir med deg», sa søsteren. Søsteren ble dermed med mannen, og med tiden lærte hun seg å bli en mestertyv. Bedre enn noen annen i hele verden. Alt hun ville ha tok hun uten at det var en sjel som merket det. Da den nest eldste broren hadde gått ned et stykke på veien han hadde valgt, fikk han øye på en merkelig gammel mann som sto og kikket opp på himmelen. «Å, god kveld», sa broren. «Å, god kveld, gutten min», sa mannen. «Hva i all verden er det du holder på med som kikker opp på stjernehimmelen på den måten?» «Å, jeg er stjernekikker, og kan se lenger enn noe menneske på jorda klarer.» «Å, så spennende», svarte broren. «Jeg er på vei ut i verden for å lære et ærlig yrke. Du tror vel ikke du kunne lært meg kunsten å stjernekikke, vel?» «Jo, det kan jeg da saktens. Jeg skal lære deg å se lenger og klarere enn noe annet menneske på jorda», sa stjernekikkeren. Jo da, den nest eldste broren fulgte med mannen og lærte seg alt som var å vite om stjernekikking. Og da tiden var kommet og han var utlært, ga læremesteren hans ham en gyllen kikkert og sa: «Med denne kikkerten kan du se alt hva det er som foregår, både på himmelen og jorda.» «Å, tusen takk, mester! Og takk for alt du har lært meg.» Og så gikk han videre ut i verden. Da den tredje i flokken, søsteren, hadde forlatt de andre ved veiskillet, tok det ikke lang tid før hun hørte et smell i skogen ved siden av henne. Og like etter datt en død due rett foran bena hennes. «Men hva i all verden?» sa hun forfjamset. «Å, beklager», sa en mann som kom ut fra skogen. «I så det ikke der i.» «Å, det er i orden. Det gikk nok verst for duen enn for meg. Men hva gjør du her?» «Jeger. Det finnes ingen i verden som skyter slik som meg. Om jeg får si det selv. Men hvor er du på vei? Det er ikke ofte jeg ser folk her omkring.» «Ja, jeg er på vei ut i verden for å lære meg et ærlig yrke. Og jeg må si at noe ærligere enn å være jeger skal man lete lenge etter. Du tror vel ikke at jeg, eller at du, eller, ja, du tror vel ikke at du kan lære meg det du vet om jegeryrket, vel?» sa søsteren. «Jo, det kan jeg da saktens gjøre», sa jegeren. Og slik ble det. Etter 4 år, da jegeren hadde lært henne alt hun trengte å vite, og det var på tide å gå videre, ga han henne en børse. «Med denne børsa kan du aldri skyte feil. Gå ut i verden og bruk alt hva jeg har lært deg. Så skal du nok få se at du fortjente et godt og ærlig levebrød.» «Tusen takk, mester. Og takk for alt du har lært meg», sa søsteren. Og med det gikk hun videre ut i verden. Da den yngste sønnen hadde begitt seg ut på sin vei, kom han etter en stund til en liten landsby. Buksene hans var blitt slitt etter alt gåingen, så han tok inn til en skredder for å få lappet dem, slik at han kunne se presentabel ut om han skulle møte noen som kunne være læremesteren hans.
I det han kom inn i skredderens verksted, måtte han stoppe opp et øyeblikk. På veggene hang de mest fantastiske kjoler og drakter. På hyllene lå det vakre hansker og skjerf, og bak disken var det rad på rad med tråder og stoff i alle tenkelige farger og mønstre. «Kan jeg hjelpe deg?» sa skredderen bak disken der han arbeidet på et nydelig broderi til en vest. «Ja, vel, jeg altså, jeg bare lurte på om du kunne hjelpe meg med å få reparert buksen min, ja.» «Ja, visst. Det skal ikke være noe problem, gutten min», sa den gamle skredderen. «Bare gi den til meg, så kan du få låne noen bukser av meg mens du venter.» «Tusen takk», sa den yngste broren og tenkte seg om. «Men, du verden, så nydelige klær du lager.» «Jo, takk skal du ha. Ja, jeg er kanskje den siste av mitt slag. Det er ikke mange som syr slik jeg gjør lenger.» «Men det er jo perfekt», sa sønnen. «Hva behager? Altså, ikke perfekt sånn da. Altså, at du er sist. Men jeg er på jakt. Jeg er på jakt etter noen som kan få lært meg et ærlig og hederlig yrke. Og jeg kan ikke komme på noe bedre enn å lære meg skredderfaget. Og særlig ikke noe bedre enn å lære det av deg.» Ja, når du sier det. Du må gjerne bli her og gå i lære hos meg, om du ønsker det.» «Tusen takk», sa den yngste broren ekstatisk. «Tusen, tusen takk!» Og slik ble det. Som med søsknene sine var han ferdig utlært etter 4 år. Og det var på tide for ham å vende tilbake til veiskillet, der alle søsknene hadde lovt å møte hverandre da de var ferdig med opplæringen sin. Men før han gikk, ga den gamle skredderen ham en helt spesiell gave som lykke til på reisen. «Se her. Med denne nålen, gutten min, kan alt tenkelig sys sammen igjen slik det var før. Ta den med deg ut i livet, og gjør nytte av den, slik jeg har gjort.» «Tusen takk for alt, mester», sa gutten. «Jeg tror ikke jeg kan få takket deg nok.» Og med det la han i vei mot veiskillet og mot søsknene sine. Alle 4 holdt i det de hadde lovet hverandre. De møttes ved veiskillet og fortalte hva de hadde lært mens de var borte fra hverandre. Mens de sto der og snakket, kom det et sendebud ridende forbi dem og overhørte hva de snakket med hverandre om. «Du, det høres ut som det er nettopp dere kongen trenger», sa han ivrig. «Trenger? Trenger kongen oss?» sa den eldste søsteren. «Ja, visst! Jeg reiser rike rundt med bud fra kongen. Han har mistet sin eneste datter til en forferdelig drage som har fanget henne og tatt henne inn til hulen sin. Og nå trenger han hjelp av noen som kan få henne tilbake igjen. Han utlover gull og sølv og et halvt kongerike til hver den som hjelper ham med å få prinsessen trygt hjem igjen.» «Du verden», sa den yngste broren. «Dette er sjansen vår. Om vi klarer dette, kan vi få far ut av fattigdommen. Og i hvert fall vise ham at det har blitt ærlige folk av oss.» «Ja, og et halvt kongerike på kjøpet», sa den annen. Og med det bestemte de seg for å redde prinsessen fra den forferdelige dragen. Sendebudet forklarte dem retningen de måtte gå. Stjernekikkeren tok frem kikkerten sin og speidet i retningen budet pekte. «Jeg ser henne! Jeg ser henne! Og dragen! Han holder henne ved en klippe, borte ved havet. De er cirka 3 dagsmarsjer herfra.» «Ok», sa den eldste søsteren. «Vi har ingen tid å miste. Av sted!» Da de kom frem til klippen der dragen holdt prinsessen til fange, speidet stjernekikkeren mot der dragen lå. «Dragen har prinsessen, men nå sover den. Den ligger med hodet i fanget hennes og snorker og fiser om hverandre. Og, nei, nede ved vannkanten ligger det et skip. Det er sikkert noe dragen har stjålet det også.»
Jeg har det, sa tyven. Jeg stjeler prinsessen, og så bare låner vi båten til dragen og seiler den hele veien tilbake til slottet før dragen våkner og merker noen ting. Og som sagt, så gjort. Tyven listet seg inn der prinsessen satt med dragen i fanget og visket så stille hun kunne til henne. Hei, prinsesse. Jeg og de andre søsknene mine er kommet for å befri deg. Men vi må være veldig stille så vi kommer oss vekk før dragen våkner. Å, tusen takk, sa prinsessen. Hysj! Å, tusen takk. Kan jeg låne det fine sjalet ditt, tror du? Sjalet? Ja visst, her. Men ingen tid å forklare, sa tyven. Og så rullet hun sammen sjalet til en pute, løftet dragens hode forsiktig opp, tok ut prinsessen og la sjalet der prinsessen hadde ligget. Nå er det ingen tid å miste, prinsesse. Løp! De løp ned mot skipet. De andre tre hadde gjort klart til å dra med en gang, og nå sto de og ropte og vinket mot dem. Hei, vi løper så fort vi kan! Ropte den eldste søsteren ned mot dem. Men de sluttet ikke av den grunn. Så begynte de å peke opp på himmelen. Og akkurat i det de gjorde det, kunne de kjenne bakken riste under dem. Å nei! Dragen har våknet! Ropte prinsessen fortvilet. Da må vi sette opp farten, sa tyven. Løp, prinsesse! Løp! De bykset ned klippene mot havet, kastet seg på skipet så fort bena kunne bære dem. Med en gang de satte føttene i dørken, kastet de loss og seilte ut så fort de kunne, ut på det åpne havet og i retning slottet. Vi klarte det, sa jegeren. Ikke så fort, sa stjernekikkeren. Jeg ser dragen. Den har tatt til vingene, og nå flyr den rett mot oss. Og vi er fortapt, ropte prinsessen fortvilet. Ikke vær så sikker på det, sa jegeren. Hold skipet så stødig dere klarer. Jeg skal prøve å skyte ned dragen, men jeg har bare ett skudd å gjøre det på. Jeg får ikke tid til å lade om. Jegeren la geværet an på skuldrene, trakk pusten og siktet. Hjertet hennes banket. Og skuddet traff. Det traff dragen rett under vingen og inn i hjertet, og dragen rykket til i lufta og tok til å dale. Hurra! Ropte de alle sammen. Åh, sa prinsessen, da hun kikket opp der dragen hadde flydd. Dragen kommer til å lande rett på oss! Hold dere fast! Dragen landet rett på skipet og smadret det i 1000 biter. Søsknene og prinsessen rakk akkurat å kaste seg i vannet, så ikke de også ble smadret av dragen. Og nå lå de hjelpeløse i vannet, uten båt og alt for langt fra land til å kunne vurdere å svømme inn igjen. Hva skal vi gjøre nå? Sa stjernekikkeren. Uten båt er vi fortapt. Kanskje jeg kan hjelpe, sa skredderen. Skredderen tok fram den magiske nålen som han hadde fått av mesteren sin, og før de andre visste ordet av det, hadde han sydd båten sammen igjen, som om den skulle være ny. Og så var det bare å seile tilbake til kongen og gi ham hans kjære datter tilbake. Alle fire fikk de hva de hadde blitt lovet. Et halvt kongerike hver, og så mye gull og sølv de kunne bære. Og faren deres? Ham bygget de et stort og flott hus til som han kunne bo i resten av sine dager. Og da kan du skjønne at faren visste at søsknene hadde funnet et stykke ærlig arbeid. Og snipp, snapp, snute, så var det eventyret ute. Jeg må si altså, at det er noe ekstra kult med sånne eventyr hvor det er drager i. Og så var det jeg synes var så fint med det eventyret, det var at, ja da, det var superhelter, men det var sånne superhelter som på en måte gjorde det beste
av det de kunne. De jobba for å bli helter. De jobba for å gjøre det kjempebra. Og redde prinsessa, og de brukte de tinga de hadde lært, da. Det er for eksempel ikke sånn som for eksempel Supermann, som er Supermann fra før, da. Men de lærte seg å bli superjeger, og superstjerneskikker, og superskredder, og hva var det siste da? Jeger, skredder, stjernekikker og tyv, ja! Supertyv! Selv om jeg ville kanskje ikke si at det var sånn ordentlig tyv, siden det var noen som lærte å få tak i ting som ingen andre ville savne uansett. Ja, ja. Nesten litt sånn Robin Hood, kanskje? Men nå er straks denne episoden av Snipp, Snapp, Snute ferdig. Men før vi spiller ha det-musikken, den derre så må jo vi si ha det på snipp, snapp, snute-måten. Så da teller jeg til tre, og så gjør vi det sammen. Er dere klare? En, to, tre! Snipp, snapp, snute. Så var denne podkasten ute!